Veldig bra ball her nå. Det er en bra spill her nå. Oi, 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 oi. Oi, oi. Veldig bra. Det bra spill her nå. Da var det 1-0 i set til Wang Shi. Han vant første 1-0 til Wang. Gutta i gang. Vi tar i gang. Oi, oi, oi. Nett ut og 11-9 til Wang Shi som går opp i 2-0-0. Veldig bra, gutta. Oi, oi, oi. Oi, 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 oi. Da det i gang igjen. Han jobber virkelig veldig bra. Oi, ja. Veldig, veldig bra spill. Bra spill nå. Oi, oi. Da var vi i gang igjen. Nydelig. Ja, 12-10%, og det var veldig bra for kampen. Fantastisk.
Skjønner jeg er litt heldig med nettet, men hvor lang tid tar han? Kjenn som er mest å fange. Oi, oi, oi. Oi, da så er det. Gjort av kjenn, så er Wang. Da er det i gang med første matchball. Det blir en veldig, veldig bra ball. Oi, oi. Der var det en måte innover for i år.